Hej och välkomna. Det är en ganska fantastisk dag att få öppna efter 2 månaders total nedstängning av teatern. Så det här är en liten genåpning, en liten markering att vi är igång igen. Och vi ska försiktigt arbeta mot en normal drift av verksamheten här på DNS. Och ganska tagen av att äntligen få börja igen. Och jag ska släppa fram skådespelarna direkt. Vi har botaniserat lite i den norska kanon, i den norska litterära kanon. Och vi ska i all anspråkslöshet presentera det för er. Alldeles enkelt med dessa fantastiska skådespelare som står här bakom mig och som har längtat väldigt mycket efter sin teaterscen. Så håll till godo. Välkomna tillbaka, även ni där ute på YouTube och Facebook och allt vad det nu heter. Så hjärtligt välkomna. Vi är jättelyckliga att ni är här och att ni är här. Hej. Den lange, lange sti over myra og inn i skogene. Hvem var det som trakka opp den? Mann, menneske, den første som var her. Det var ingen sti før han. Mor, er du kold på føtter og hender? Ja, Per. Det er snart forbi. Når du ser mine øyne briste, må du lukke dem varlig til. Og så får du sørge for kiste. Men, kjære, la den bli gild. Å nei, det er sant. Mor, mor, la den regelen fare. La fare den hele sak. Hva tungt er, det vil vi spare til siden en annen dag. Nei, se da. Den gamle katten. Så den er i livet ennå? Den bærer seg så stygt om natten. Du vet hva det varsler, du. Er du tørst? Skal jeg hente deg drikke? Kan du minnes om kvelden? Du satt for min sengestokk og brette over meg fellen og sang både stev og lopp. Ja, minst du. Så lekte vi slede når far din i langfart for. Fellen var karmesprede og gulvet en islagt fjord. Til slottet vesten for måne og slottet østen for sol. Til Soria Moria slottet gikk veien både høyt og lavt. En kjepp som vi fant i kottet du brukte til svøpeskaft. Der fremme i dumpen jeg kneiste. Jo, jo, du ga tømmen løs og ventet deg jevnt som vi reiste og spurte meg om jeg frøs. Hva ynker du for? For ryggen. Det volder den hårde fjel. Strekk deg. Jeg skal deg støtte. I Soria Moria slottet er det gilde hos kong og prins. Hvil deg på sledeputen. Jeg kjører deg dit over mor. Men... Snille Per, er jeg i buden? Ja, det er vi begge to. Hypp, vil du rappe deg, svarten? Mor, du fryser vel, ei? Jo, jo, det kjennes på farten når granene setter i vei. Kjære Per, hva er det som ringer? De blanke dumbjeller, mor. Åh, nei, da hulte klinger. Nå kjører vi over en fjord. Jeg er redd. Hva er det som bruser og sukker så underlig? Det er granene, mor, som suser på moen. Sitt bare stilt. Det gnistrer og blinker langt borte. Hvor kommer den lysningen fra?
fra slottets ruter og porter. Hysj! Kan du høre de danser? Ja. Hypp, vil du rappe deg svarten? Kjære Per, du kjører vel rett? Her er brede veien. Ah, den farten, den gjør meg så låk og trett. Der ser jeg slottet seg høyne. Om litt så har kjørselen slutt. Jeg vil ligge og lukke øynene og lite på deg, min gutt. Rapp deg, grane min traver. I slottet er stimmelen stor. Mot porten de myldrer og kaver. Så her kommer Per Gynt med sin mor. Hva sier du her, Sankt Peter? Får ikke mor slippe inn? Jeg mener du lenge leter etter så ærlighetsskinn. Om meg vil jeg ikke snakke. Jeg kan vende ved slottets port. Vil I skjenke meg, tar jeg til takke. Hvis ei, går jeg like nøy bort. Men henne skal I akte og hedre. Og gjøre det riktig til lags. Man kommer ikke noen bedre fra bygden enn nå til dags. Hvorfor ser du som øyet skulle briste? Mor, er du fra samling og sans? Du skal ikke ligge og glane. Snakk, mor. Det er meg, din gutt. Ja, så. Nå kan du hvile deg i grane. For rett nå er reisen slutt. Nå er det undere skal skje på jorden. Nå seirer håpet. Ja, gjennom alt som lever strømmer håpet. Det spede gresset, knoppene som grønnes, de unge pikene med løv i armen, og mødrene smilende mot barneøyne. Alt håper. Men gjennom lykken stiger det et angsterop, et smertestønn, et liv som har fått dommen, at det er håpløst. En mann som elsket, drømte, stred for sine, men nu alene med et evig ekko, at det er håpløst. Og hun, hvis sjel var håp, den unge moren som nylig strålte mot det liv hun fødte, hun håper ikke mer. Hun bærer i seg en annen byrde. Voksende og grufull. Å, liv der ute med løv og fuglesang og sol og latter. Blir ikke allting ondt og uten mening når mennesker iblant oss som vi elsker får myrdet håpet? Men vi som går i strålene fra livet har makt til å sette alt av lys mot mørket. Har makt å rette strålene mot døden. Nå er det vi som skal si skaperordet. Den ensomste og svakeste kan si det. Bli lys. Bli håp. For hver av oss kan gi sin skjerv til lyset, kan bli en del av vårens seier på jorden, en del av håp. Med Nordsjøen ved huset, mot havets salte blest,
som sprengte døren åpen, gikk veien vår mot vest. Og store sang av frihet som vidde livet inn. Men bak den sangen ventet en stillhet i vårt sinn. Et sus av regn som sivet mot elv, mot vår grønn eng. Et vær av vekst og mildhet og evig sammenheng. Som dalen her, så slekten. Ja, her kan livet si det finnes noe større enn det å være fri. Den våte, milde vinden står om oss som et hjem. Den kjente slekta før oss, nær bringes vi til dem. Som evighet, som mening, vi føler livet gro, fordi den vinden strøk oss, og trær og fjell forsto. Jeg ser på den hvite himmel. Jeg ser på de gråblå skyer. Jeg ser på den blodige sol. Dette er altså verden. Dette er altså klodenes hjem. En regndråpe. Jeg ser på de høye husene. Jeg ser på de tusende vinduer. Jeg ser på det fjerne kirketårn. Dette er altså jorden. Dette er altså menneskenes hjem. De gråblå skyer samler seg. Solen ble borte. Jeg ser på de velkledde herrer, ser på de smilende damer. Jeg ser på de ludne hester. Hvor de gråblå skyer ble tunge. Jeg ser. Jeg har visst kommet på en feil klode. Det er så underlig. Senk deg, min bevende sjel, fra din flukt i det svimlende skyhøye blå. Dal på den duggede bre, som deg vugget blitt når i vrimlende drømmer du lå. Der, ved den ilende bølge, blant smilende blomster og grønnlige blader jeg satt, lutret mitt herligste, reneste, kjærligste trang i det lønnlige, drømmende bad. Tidene skiftet. Fristene viftet om meg en svermende anelses natt. Senket sitt dunkle slør på de funklende blomster som skjermede dekket mitt skatt. Allting, den susende storm på de brusende bølger henskyllet vilt i et nu, mens de gjærende, ville, fortærende krefter omhyllet sjelen med gru. Opp jeg meg svingede, da på min vingede fart langs den blånede, svimlende sti. Minnet naget meg, åndene jaget meg flyktig og hånende forbi. Senk deg, min bevende sjel, fra din svevende flukt i det svimlende skyhøye blå. Dal på det duggete bre, som deg vugget blitt når i vrimlende drømmer du lå. Her skal mitt isende bryst, mot de visne blader seg helene, søke sin trøst. Vent der, min trette sjel, den forjettete, en gang fremveldende, morgen i øst. Jeg driver i aften og tenker, og strider. Jeg syns jeg er som en kantret båt, og alt hva jeg jamrer
alt hva jeg lider, det ender vel gjerne med gråt. Men vi skal jeg være så hårt beklemt. Om 100 år er allting glemt. Da hopper jeg heller og synger en vise og holder mitt liv for en skjønn roman. Jeg eter ved Gud som en fullvoksen rise og drikker som bare faen. Men vi skal jeg fare med alt dette skjemt. Om 100 år er allting glemt. Å nei, det er bedre å rusle og leve og skrive en bok til hver kommende jul og stige til slutt til en versets greve og dø som en romanens mogul. Da er det nå dette som gjør meg forstemt. Om 100 år er allting glemt. Hør her, jorden. Vi har noe å si til deg. Ikke fordi vi misliker oss her, det er et fint sted dette. Nok av vann og høyt og luftig under taket. Vi legger korn i jorden, og snart suser det gyllent over markene. For nesten alt har vi fått fra deg. Olje og friske hav og varm ull om vinteren. Men vi har ingen ro her lenger. Noe har slått oss ut av kurs, og vi går rundt og er redde hver dag for alt som kan komme. Derfor spør vi deg nå. Hva gjør du med fjellsidene og med havet? Hvordan greier du alltid å være i balanse med deg selv? Alltid i likevekt? Alle regnestykker går opp. Alle mønstre, figurer. Er klare som glasskrystaller. Derfor er det vi kommer til deg og spør. Hvordan får du det til? Ja, du ser selv. Hvordan det er fatt med oss. Hvordan vi gjør livet om til død over alt vi ferdes. Du ser det selv, og vi kan jo ikke stanse det. Du som leder isfjellet ut i mildere hav, og lar sommer veksle lydløst med høst hver til sin tid, og som lar våren springe frem som grønne fontener efter sneen. Lån oss litt av din balanse, din ro. Som når natt går over i dag og uværet drar bort over åsene, må du hjelpe oss å rette opp igjen vårt hus, som snart vil styrte sammen og knuse alt. Vi tror nok du vil savne oss. Det ville bli stille her. Underlig og tyst når markene gror til og alle hav er øde. Vi møtes. Møtes i den lange rulletrappen. Du oppover, jeg nedover. Ubevegelige som billedstøtter. Mange ni følger ditt. Mange ni følger mitt. Ingen ser på hverandre. Ingen snur seg. Klapper opp, klapper opp. Klapper opp, sier rulletrappen. Kjente jeg deg egentlig? Noe du aldri fikk sagt eller vi lot ligge? Halvtenkte tanker? En skygge som strøyk over ansiktet? Noe i øynene?
Nei, jeg ville ikke tro det. Men det kom igjen. Natt og har ingen lyd. Bare rare tanker. Ord som stiger opp av søvn. Kjente jeg deg? Bilder av umåtelige land, sandflukter, bronseaktige himler skal stå til tidenes ende. Vinden løfter det lille sandkornet opp på en sten. Regnværet skyller det bort. Således er jordens ansikt mellom stjernebildene dekket av glemsel. Langsom som stenene er Guds gjøren med oss. En dag skal komme som en rose. En dag som en ild. Alt har sin tid. Om 1000 år er sneglen kommet frem til treet. Jeg ser et gammelt regnvær gå bøyd over aftenens land og lete med tynne hender efter de glemte ting. Det ingen enser mer. Stillheten mellom strå, halvsakte ord, bruddstykker av fortapthet, tanker nesten ingen har tenkt. De tause veier av gress og søvn som fører frem fra tid til tid. Hvor finner vi nu det som kan binde sammen det sprette? Stien i stjernene? Kompassnålens veier? Eller linjene i alle pikers hender som ligner vinden gjennom rosene? For det er sent. Snart bærer elven mine bilder ut. Åssider. Speilinger av hus. Et elsket ansikt bærer den ut til havet. Alt skal ryddes uten et ord. Og kloden bøyer rolig sin skulder mot natt og dag. Et sted suser vinden alt morgen inn i skogene. Et sted går omrisset av en bergvegg umerkelig inn i natten. Satan altså! At jeg skal tenke så meget på den tosken. Hva kommer han meg ved? Nei, hva kommer jeg deg ved? Men hør nå, søte ord i min. Nå må du sannelig i seng. Husk, du skal være frisk til i morgen, og hele natten går jo for oss. Kom nå, Aurora, og la meg få deg. Som jeg har rett og lov til. Ja, Ribar. Vent bare et øyeblikk. Jeg reiste meg fra sengekanten, og tok luen fra det lille bordet ved vinduet. Hva vil du med luen? Det trekker jo på gangen, svarte jeg, mens jeg forsvant gjennom døren med et lys i hånden. Jeg løp ned trappen, inn til gatedøren, og så meg om med et lyttende blikk. Så dreide jeg nøkkel om i låsen, åpnet døren og lot den med et smell fare til bak etter meg. Ute på gaten løp jeg først noen skritt, men så besinnet jeg meg på at det ville være klokere å gå, for at ikke vekteren skulle fatte mistanke. Ribar, som hadde hørt smellet fra gatedøren, var i samme nå sprunget ut av sengen, og hadde i hu og hast iført seg noen kledningsstykker. Det var ikke lenge før han innhentet meg. Aurora, hva har jeg gjort deg? At du bærer deg således ad? Hvorfor vil du berede meg den sorg og tort og skam?
ærlig og redelig har jeg bedt dig om at bli min, fordi det stod for mig, fordi jeg var så glad i dig, at det stod for mig som mitt livs høyeste, ja, eneste mål. At få dig til min kone, og du har jo tatt mig til din mann. Har du da ingen følelse av ansvar og forpliktelse du på din side? Hva tror du dine foreldre ville sagt hvis du nå var kommet hjem igjen? Ja, ja. Aurora, hvis du ikke vil vite av meg, så gå i Guds navn hjem igjen. Men betenk deg først på hva du gjør. Det blir skandale som vil spørres over hele Norges land. Ja. Hva sier du nå? Ja eller nei? Jeg skal være din forsørger, din verge, din far og mor og søster og bror. Du kan tro jeg har hjertet til å være alt for deg, Ori. Jeg nikket svagt. Og en følelse av at jeg var fortapt snek seg over meg. Det var Ribar som hadde makten. Da vi kom tilbake til værelse med den gamle brudeseng, kledde jeg meg rolig av og la meg. Et øyeblikk etter var jeg tett omslinget av Ribars sterke arme. Du går fram til min innste grind, og jeg går også fram til de. Innanfor den er hver av oss ensam, og det skal vi alltid bli. Aldri trenger seg lenger fram, hva lova så gjaldt oss to. Anten vi møttes titt eller sjeldan, var møtet tillit og ro. Står du der ikke en dag jeg kjem, så fell det meg lett å snu, når jeg har stått litt og sett mot huset og tenkt at der bor du. Så lenge veit du vil komme iblant, som nå, over knastrande grus, og smile glad når du ser meg stå her, skal jeg ha en heim i mitt hus. Prolog av Henrik Ibsen. Fremsagt av Madame Brun ved den første forestilling på teatret av de bergenske skuespillere. Det var en tid i Hedenhold da sverd mot sverde klang, da helteferd med skjold mot skjold alene tydet folkets trang. Men hva der blomstret, skjult og smukt, det var en bok for hver mann lukt, og der var ingen som forsto dens skjønnhet og dens overflod. Men for et folk hvis barm er full av minnets gyllne skatt, der er ei kjempehøyens mull av åndens liv forlatt. Dog ikke sverdets runeskrift, nei, tankens mildere bedrift ved kløkt og kunst er beste tolk for trangen hos det unge folk. Se, derfor har vi edersøkt, ti også her er hjem, for hver en blomst som kunst og kløkt i folkets bryst skjøt frem. Og minnene fra fortidsår er eders eiendom som vår. Til felles har vi åndens dåp. En felles fremtid er vårt håp. Nå glir båten mot skjærgårdsøen. En ø i havet med grønne strande. Her lev blomstrer for ingens øver. De står så fremmed og ser meg lande. Mitt hjerte blir som en fabelhave, med samme blomster som øen eier.
De prater sammen og kviskrer selsomt. Som barn de møtes og ler og neier. Jeg var her kanskje. I tidas morgen. Som kvit spirea en gang å finne. Jeg kjenner lufta att fra fordum. Jeg skjelv midt i et gammelt minne. Mitt øye lukkes. Ei fjern erindring har lagt mitt hue ned til min skulder. Nå tettner natta innover øen. Og havet buldrer. Nirvanas bulder. Det heter ikke jeg nå lenger. Heretter heter det vi. Eg du lykka, så er jo ikke lenger bare de. Alt det som bror din kan ta imot av lykka di, må du gi. Alt du kan løfte av børa til bror din, må du ta på deg. Det er mange kring deg som frys. Vær du eit bål, strål varme ifrå deg. Hender, finn hender. Herd, stør, herd. Barm slår varmt imot barm. Det hjelper deg litt. Nokre få forfrosne. At du er varm. Da er den draumen vi bærer på. At noe vidunderlig skal skje. At det må skje. At tid skal åpne seg. At hjertet skal åpne seg. At dører skal åpne seg. At berget skal åpne seg. At kjeldor skal springe. At draumen skal åpne seg. At vi ei morgonstund skal glia inn på en våg vi ikke har visst om.